Det er greie treningsfasiliteter. Ta et par dekk, surre ihop. Hiver inn litt stein, får litt ekstra tyngde. Første dagen med trening i dag, så må vi drive og eksperimentere litt med vekt og sånn, for det er ikke så mye som skal til før det her blir blodig tungt når friksjonen setter seg mot underlag. Så her blir å herde seg frem til Svalbard på langs. Treningsene her, det med å herde kroppen rimelig bra.